liksom blinker på den för att videon ska gå. Så då ser det bra ut med ljud och det hela. Okej, så det vi så på här nå, det var T-testen då, hvor vi sammenligner det vi kaller for to uavhengige grupper. Basically, X og Y-data som ser et eller annet sånt ut, og så er spørsmålet om forventningsverdiene er for eksempel forskjellige i de underliggende populasjonene. Så det som jeg sa, vi har sett på den testen her sånn, da, den formelen som vi har brukt for testobservatoren, den antar at variansene i de to populasjonene er like, da, og derfor det stod equal variances i Excel når vi valgte true sample t-test. Det, ja, det er noen detaljer der med en variant hvis vi antar, ikke antar dette her sånn, men la oss bare holde oss til den metoden der sånn. Bare litt forsiktig når det er små utvalg. Pass på at man vurderer normal fordeling for dataene. Og så kan vi også huske det i bakhodet at hvis vi har jo en T-fordeling for denne testobservatoren under her sånn, men hvis antall frihetsgrader er, la oss si, over 30, så kommer vi veldig nær hvis vi erstatter, eller ved å bare bruke en standard normalfordeling i stedet, hvis det, hvis vi ikke har tilgang på la oss si Excel eller en T-tabell. Og så kikker vi nå litt på hvordan Excel kan brukes på dette her sånn. Og det gikk fort og sånt nå, men det er viktig også å sette seg ned selv, og så prøve å jobbe gjennom litt her. Da får dere bedre tak på det. Så noen av de oppgavene i oblig 2, nei det blir oblig 3 faktisk, går jo på dette her, så vidt jeg husker. Ja. Så det var uavhengige grupper. Det er viktig også bare ha med seg den distinksjonen her sånn. Det er altså data for ulike objekter i de to utvalgene. For det neste vi skal se på, det er en alternativ. Det er det som kalles for T-test for parvise observasjoner. Så det forekommer da når det er en naturlig, ja, som regel når det er egentlig er samme objekt som man observerer under to ulike betingelser. Så det betyr at de to, så på en måte datautvalgene vi sammenligner, de har en forbindelse ved at det er samme objekter som inngår her, og det har litt avgjørende betydning for hvordan disse metodene fungerer faktisk. Så tre eksempler her sånn. I stedet for å ta blodtrykk i to ulike grupper av pasienter og så sammenligne resultatene fra de to uavhengige gruppene, så kan man jo ta en gruppe pasienter, og så måler du noe før du behandler dem, og så lar du dem gå gjennom behandlingen, og så måler du de samme pasientene etterpå. Så man kan si da at
det vi kommer til å observere da, la oss si at dette før, dette etter, så kan det tenkes at du har data som ser det blir like mange, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ja. Og si dataene ser sånn her ut, og så har du lyst til å sammenligne, eller du har lyst til å se om resultatene bedre, la oss si høyere, etter eller før. Du sammenligner disse to settene med data, med her har du et snitt før, og her har du et snitt etter, som bare er marginalt høyere. Så hvis du ser på dette her som to uavhengige grupper, så er det veldig lite sannsynlig at du får en signifikant forskjell når du bruker den metoden for uavhengige grupper. Men hvis det nå viser seg at dette her er objekter som er målt før og etter, og la oss si at den laveste her er den som gikk hit, laveste, eller den her gikk hit, denne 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 gikk hit, og den gikk dit, så ser du at du har faktisk 11 tilfeller hvor alle hadde en forbedring. Og det er faktisk veldig ofte veldig signifikant. Så hvis vi nå ser på, i stedet for å se på disse gruppene uavhengige og ta med oss hele dette svære standardavviket i disse to gruppene her sånn, se på differansene. X, Y, eller la oss ta Y. Ja, vi kan ta X, Y minus Y, Y. Så Y-ene er alltid litt større enn X-ene. Det betyr at differansene kommer til å ligge her sånn, altså egentlig litt mer sånn hvis jeg skulle bruke samme skala. Men så kan jeg se på gjennomsnittlig differanse her sånn. Og så ser jeg at ok, alle der er negative. Hvis jeg skal se om forventet differanse er mindre enn 0. Ja, det ser jo faktisk signifikant ut når alle disse 11 havner på den siden. Så i et nøtteskall så er det den store forskjellen mellom parede eller parvis, ja, parede operasjoner og observasjoner og uavhengige grupper. Vi har lov til å liksom se på differansen innenfor samme objekt, og da ser du at vi eliminerer en veldig masse variasjon som egentlig er irrelevant. Så vi ser bare på endringene for hvert objekt, og da får vi et mye tettere datasett, og vi kan se en sånn liten signifikant negativitet her for eksempel tydeligere. Så jeg håper dere ser intuitivt det der. Og så er det litt teknisk fiksfakseri på toppen her som vi skal gå gjennom. Men dette er liksom ideen. Ja. Så moralen her er egentlig, hvis dere skal gjøre statistikk og har mulighet til å undersøke problemet deres med parede data, så er det mye bedre, det er mye lettere å kunne finne signifikante forskjeller når du kan sammenligne samme objekter før og etter. Nettopp fordi du eliminerer den variansen som kommer av at objektene faktisk er forskjellige. Du ser bare på hva som endres for hvert objekt. Ja, så derfor jeg sier at dette er en ganske annen, det er en totalt forskjellig situasjon egentlig, for en testen for uavhengig gruppe. En annen naturlig forskjell er selvfølgelig at du teknisk sett vil alltid ha like mange X og Y data siden du har samme objekter før og etter og så videre. Men det er jo bare en uvesentlighet. Så
Så det vi gjør rent praktisk her, hvis vi tenker litt Excel, eller tenker data, så har vi data nedover sånn. Skal bare kontrollsjekke at vi har lyd, for litt sånn paranoia, fordi vi har mistet lyd på mange opptak på HimoldeX. Vi sjekker litt mer enn eller litt mer enn mindre. Ok. Jeg kan gå et snitt her. Så her kunne du gjort med, hvis du vil sammenligne disse to med uavhengige grupper, så vil du regne ut snittet her. Og noe standardavvik og litt sånt, og så sammenligne på det grunnlaget. Men det vi gjør med parede data, det å regne ut i stedet differansen i en eller annen favør. Vi må passe på at vi bare husker hvilken differanse vi ser på. Det hadde ikke spilt noen rolle her om jeg hadde tatt y minus xy, men da ville alt havnet på positiv side. Så da må jeg vite hvilken vei jeg leter etter, og så videre. Så dette her kan være x minus y, da står det altså x1 minus y1 her, x2 minus y2, og så videre. Så, ja, hva skal vi si? Vi ser etter for eksempel my x mindre enn my y. La oss si at dette min alternative hypotese. Den sier at forventningsverdien etter er høyere enn den var før. Da vil jeg oversette det til og se på differansen. Den svarer da til my x minus my y mindre enn 0. Så vet vi at ok, my x minus my y, det er det samme som forventningsverdien til x minus forventningsverdien til y. Og så vet vi, hvis vi tenker teoretisk, så vet vi at bare ta dette opp her. Forventningen til x minus forventningen til y, det er det samme som forventningen til x minus y. Og det er det samme som jeg har kalt d her sånn. Så jeg kan kalle den for my d. Altså forventningsverdien til differansen før og etter en eller annen behandling. Så den HA-hypotesen her, den kan jeg alternativt nå formulere som rett og slett my d mindre enn 0. Og da er vi på en måte tilbake til det vi holdt på med forrige uke, nemlig en ett utvalgs t-test. Så vi tester egentlig bare en enkelt forventningsverdi, og det er for differansen, og dataene vi bruker, det er den kolonnen her sånn. Så da regner vi ut. Jeg husker ett utvalgs t-test. Hvis vi hadde x-data, så var det altså x-strek minus my 0 delt på s over roten av n. Nå skal vi gjøre det med d-data, så blir det da å regne ut d-strek. Vi tar snitt av disse her sånn. Minus my 0, som kanskje er 0 i det tilfellet. Og så må vi ta
standardavviket til D-dataene delt på kvadratroten av n. Så det akkurat det samme som vi gjorde forrige uke, bare at dataene tilfeldigvis nå differanser av x og y-data. Så husk at fordelingen her sånn, ja, kanskje jeg ikke skal foregripe. Ja, litt, la oss prøve å følge forholdene litt mer her sånn, så skal vi se. Ja, så dette er ideen, og så tar vi utgangspunkt i de opprinnelige hypotesene som går på my x og my y, sånn som dette, eller forskjellig, eller høyre eller venstre ulikhet. Og så oversetter vi det til en hypotese for forventet differanse, my d. Så det var dette som jeg sa, at vi da kommer ned til en ett utvalgs t-test med disse nye di-dataene. Vi kaller disse her for di. D1, D2, sånn. Så hvis dere følger meg så langt, så er det nå bare å gjøre en ett utvalgs t-test på disse dataene. Så her står det steg for steg, en liten oppskrift på dette her sånn. Tilfelle A, A, B og C, hva det for noe? Skal vi se, A, B og C, her ja. Så her er det egentlig, dette er ikke så morsomt å bare gå gjennom, men dette kan dere bruke når dere skal jobbe gjennom dette her sånn. Her er det A, B, C, er de tre mulige formene på den originale hypotesen med x og y forventninger. Og så tar vi og ser heller på differanse x minus y. Så vi vil omformulere hypotesene A, B og C tilfelle med forventningsverdi for differansen. Så regner vi nye data. Dette er veldig kjekt å gjøre i Excel. Det er bare å lage en formel med differanse og så kopiere ned sånn. Og så lager vi en ett utvalgs t-test for hypotesen som gjelder my d. Så det betyr kort sagt at vi har dette som testobservator. Og forkaster H0 med t-fordeling, eller basert på den t-fordelingen med n minus 1 frihetsgrader, som gjelder hvis H0 er sann i dette tilfellet. Så dere må grave litt tilbake til to uker tilbake, og så huske den t-testen, og så bruke det på differansedataen. Så her står det kokebok nærmest, hva omformuleringen skal være, og hva forkastningsreglene blir. Basert på TD, som også er den karen der sånn. Så det er kjempefint hvis dere skjønner hva som foregår her, men til og med hvis dere sliter med det, så skulle det være i hvert fall mulig å komme gjennom det med denne oppskriften, og så kanskje forståelsen kommer når man ser at man får til dette her sånn. Så vi kan prøve å se på et eksempel. Skal vi se, er dette... Ja, vi skal regne dette her sikkert i Excel. Vi kan bare se på det. Det gjelder det samme med trening på bensinstasjoner. For eksempel bensinstasjon. Læring. Effekt.
Det første vi gjorde var å se på uavhengige grupper, eller med, la oss si med uavhengige grupper. Da var det stasjoner hvor de ansatte fikk opplæring og 25 hvor de ikke fikk det. Så satt vi med resultatmarginer. Her de 10 cirka 10. Så dette med trening der uten. Og her var det en bunch mye større gruppe, stasjoner, dataene ligger noe sånt her. Cirka 25. Og så hadde vi den jobben å prøve å basert på x-strek som lå her, og en ny strek som lå her et eller annet sted. Og prøve å oppdage en effekt av treningen her sånn. Og det klarte vi da ikke. Det var en litt høyere gjennomsnittlig resultat med blant de stasjonene som hadde trening, men vi klarte ikke å finne signifikant spor av effekten. Så en bedre måte å utnytte disse dataene på, antagelig ikke særlig mer kostnadskrevende heller, det å ta disse 10 stasjonene her sånn, og så observere de før og etter treningen. Så da blir det 2 med parede data. Velg ut 10 stasjoner og sjekk før, observer før og etter trening. Så da har vi igjen, som vi tegnet opp her sånn, da har vi den muligheten til å se at faktisk kanskje, selv om det en liten forskjell, så kan kanskje veldig mange av stasjonene få en forbedring. Så det det vi skal gjøre. Så la oss si at dataene ser sånn her ut. Her er noen som har negativ margin både før og etter. Det betyr at de går med et lite tap. Men det ikke det vi ute etter. Vi ute etter å se på effekten av treningen. Det vil si om det er et høyere snitt etter enn før. Så vi kan prøve å se på dette her litt med Excel. Dette er typisk, veldig typisk noe man ikke vil gjøre manuelt, for da må du begynne å regne ut differanser her sånn, og så jobbe med en t-test sånn her. Man vil ha noe software og så utføre beregninger med her sånn. Så kan vi se. Så her er det bare å sette opp, dette er jo de originale dataene her sånn. Og så kan du, hvis du gjør det litt manuelt, så kan man da bare regne ut differansene her sånn. Det er bare enkle Excel-formler. Regne ut snittet, det er altså average av differansene, det er det som vi kaller for D-strek. Og standardavvik, det er standardavviket til disse dataene. Så hvor hadde jeg T-observator? D-minus 0 i dette tilfellet da, og så SD-minus
kvadratroten av n t fördelt med df lik n minus 1 som är 9 I detta tillfälle. Så jag kan bara helt manuellt igen, jag kan räkna ut den kritiske t:n här sån. Vad säger jag? Ska vi säga t d Starta med t-fördelning här sån. Detta är fördelningen till till t I Tonelson. Så måste vi passa på vilken riktning på den här nu är det som ger som pekar på alternativa hypotesen. Det är detta som kanske är lite vanskligt av och till och och komme helt ned til. Jeg kikker I utgangspunktet etter my x mindre enn my y, det vil si at forventningsverdien etter høyere, det det jeg vil ha lyst til å bevise på en måte. Så for å peke på det statistisk, så må jeg I hvert fall se x strek mindre enn y-strek, det vil si at snittet etterpå noe høyere. Det vil si d-strek, som differansen her sånn, må være på negativ side. Det vil si t, altså, som denne her, må være på negativ side. Og så må den I tillegg være stor nok negativ, så vi får liksom retningen som peker på HA, det blir nedover der. Og da, når vi vet det, så vet vi også hva den faktisk kritiske verdien blir. Det blir altså minus T alfa med dette antall frihetsgrader. Og hva det? Ja, det kan man sjekke I tabell, eller man kan få Excel til å regne ut. Sånn her, for eksempel, her har jeg brukt den gamle funksjonen t-inv. Men det blir altså minus, det skal være minus 1,8. Så kritisk verdi minus 1,83 eller noe sånt. Der, og så regner du ut t-ops manuelt. Hvis du gjør det, så det sett inn den formelen der sånn, og så finn verdien. Og den da minus 18,4 cirka, så det jo helt borti her sånn, omtrent, på den skalaen. Så det jo en super mega sterk forkasting av H0. Av H0. Så det et du kan se at selv om mye av disse endringene her ganske små, det sånn rundt 1 prosentpoeng I endring, så det en uhyre signifikant resultat allikevel, fordi at du ser alle peker I samme retning, og stort sett det omkring 1% forbedring for alle stasjonene, så selv om det små tall her sånn, så får du en ekstremt sterk bevis på en måte for at dette har effekt. Ja. Siste omtrent
vi skal se på I dag, det bare at det finnes også en automatisk versjon av dette I Excel, og det ligger da naturligvis på data under dataanalyse her. Og den heter da naturlig T-test paired two sample for means. Så det en paret to utvalgstest for forventningsverdier eller snittverdier. Så la oss se hvordan det ser ut. Det ligner litt på den andre T-testen. Vi må velge X-data. Velge Y-data. Dette kunne jeg gjort, da hadde jeg ikke trengt å beregne den kolonnen med differanser, eller? Det gjør Excel inne I hodet sitt. Jeg må si igjen at nullhypotesen min sier at de to forventningsverdiene like, så jeg har en null differanse I utgangspunktet. Det H0. Og så setter jeg på labels der, fordi at jeg tok med variabelnavnet oppi her sånn. Og så setter vi alfa til 0,05, og så velger jeg hvor jeg vil ha min output range. Så det står allerede en utskrift der, men jeg legger den bare under her, bare for å se at det kommer ut I år også. Og så det vel bare å klikke OK. Da kan vi jo bare ta vekk den der gamle der. Delete kanskje, shift cells opp, så skal den hoppe opp der. Og så det bare å massere litt på disse decimalene her, sånn. Så dere ser mye av de kjente tallene her sånn. Her kommer snittet for X-data, snittet for Y-data. Du ser gjennomsnittlig cirka 1 prosentpoeng høyere på X, eller på Y. Varianser, antall observasjoner nå samme I begge gruppene. Og antall frihetsgrader på den ett utvalgstesten, det blir 9. Det altså n minus 1, fordi vi gjør jo egentlig nå bare en ett utvalgstest på differansen her. Så kommer den med kritiske verdien her sånn. Og her må man være litt forsiktig. Det dette her som Excel ikke klarer å gjøre hele veien for oss. Nemlig at vi faktisk må se den veien på T-observatoren for å finne støtte for vår alternative hypotese. Excel har aldri spurt meg hva min alternative hypotese så den bare gir meg en to positive kritiske verdier, og det for den ensidige testen som faktisk går andre veien, og så det for den tosidige testen. Så når min alternative hypotese ser sånn ut, så må jeg bare passe på at jeg får kritisk verdi her nede. Så det var den lille analysen her som måtte til her, Da har vi det der, kritisk verdi, den blir altså minus den egentlig, og så t-stat, det den samme som jeg har beregnet manuelt her. Og noe mer jeg gjør egentlig ikke Excel, konklusjonene ut av dette må vi da til slutt trekke selv. Og det blir selvfølgelig det samme. Det står noe her som vi ikke har snakket om. Det det som kalles for... P-verdi. Det veldig viktig tall, det kan vi definere og snakke om neste uke. Men det et mål på, egentlig mål på styrken av beviset I dette her. Så at den 0,000, det har stor sammenheng med at den T-observatoren så langt inne I forkastningsområdet. Vi kan se veldig nøye på det neste uke, for det et veldig viktig begrep.
Så da skal vi, bare se litt på den PDF-en der. Yes, da kommer vi faktisk I mål. Da kneper jeg 3 minutter av pausen dere, så den får dere tilbake nå. Så vi kutter her. Vi gjør oppgaver på fredag klokka 9.15. Da det oblig 2. Og pluss litt grann til denne uka. Hvis vi rekker. Så ser jeg fronter.